Det er en regntunge dag i Merida i dag. Riktig god fredag og velkommen til værbloggen. Ja, det er surt, og det skal det være i hele dag, så blir det litt bedre i morgen. Men vi holder ut denne dagen her. Det blir en innedag sånn stort sett dette. Ja, visste dere at du snart må betale NRK-lisens for å ha en mobiltelefon som har nettleser, eller et nettbrett, eller en PC, eller en sånn iMac? Uansett, hvis du kan bruke den på internett, så må du betale NRK-lisens. Det er ikke noe særlig bra. Det kan du snart høre mer om, men vi skal jo først se hvordan det ser ut på trappen akkurat nå. Det regner fremdeles, ikke så intenst, men nok til at det er relativt surt. Nå skal vi bare se langtidsvarslet, og så skal vi da se litt mer på dette her med den NRK-lisensen for alle. Det er helden skal ha fulgt ut. Ja, riktig god morgen. Da håper jeg at klippemaskinen min forstår at ikke første klippet skal være med. Jeg har en mistanke om at det kommer. Men, sånn er det. Så hva for så mye hosting på en fredagsmorgen? Kaldt. 8 grader ute. Det er regn. Ja, hvis ikke akkurat nå, da, men det er i hvert fall regnvær. Det er sånn regn i luft, og det er bløtt på bakken. Det er alt det en som kommer fra Vestlandets hovedstad ikke liker. På NRK-trollet ville de sagt unnskyld for sånt. Men har jeg jo noe unnskylder meg for? Nei, ingenting. Ja, de snakker om NRK-trollet. Det er jo galskap det som skjer nå. Altså, NRK-lisensen er jo egentlig ikke noen kul lisens. For den må du ha bare for å se og høre på NRK. Nei, ikke høre, høre er gratis. For å se på NRK-trollet, så må du ha lisens. Og det er en frivillig sak. Jeg trenger ikke ha det. Du kan ha mobiltelefon og iPad og iMac og ja, PC kan du også ha. Det har jeg hatt. Du trenger ikke betale NRK-lisens på det. Men nå vil de det. De vil ikke at du skal betale per apparat. De skal gi hver husstand en faste pris på å se på NRK, enten faren vil eller ei. Altså, alle skal tvinges med i det sosialistiske helvete, NRK-trollet. Du skal ikke lenger kunne velge å ikke abonnere. Nei, nå skal de sosialistisk vinkle til nyhetene. De skal trøs ned i halsen din, de skal inn i ørene, de skal inn i øynene dine. Du skal være nødt for å betale. De kaller det ikke for NRK-lisens. De kaller det for en medieavgift. Ok, altså. Nå må du altså betale en avgift fra stat til staten for i det hele tatt å ha internett. Så hvis du har lyst til å lese en liten lokal avis, som for øvrig har en betalingsordning. Du betaler til denne lokale avisen for å se deres internetsider. Så må du betale til NRK uansett. For NRK, de har ikke tenkt å legge noen som betalingsmur. Hva faen kan ikke NRK legge en betalingsmur på nettet for? Det er det enkleste som finnes. Og så
Tror du vi kan se NRK-trollet her i Spania? Nei, vi kan ikke se NRK-trollet her i Spania. Det er helt umulig. NRK legger sånn geotagging, sånn at de blokkerer signalene for utlandet. Nå skal jeg ikke si at det er helt umulig, men på lovlig vis, eller i hvert fall på helt korrekt vis, i det minste, er det ikke mulig. Det er en del muligheter til å omgå dette problemet, men det har ikke jeg. For jeg har ikke noen PC som takler dette her. Jeg vurderte å kjøpe en boks fra Nordic HD TV, for den har du ikke den problemstillingen med. Det er jo en veldig bra måte å få norsk TV på da, men skal du betale lisens i tillegg da, altså til NRK? Nei, jeg er ikke med på det. Du kan ikke bli pålagt å betale lisens til NRK-trollet bare på grunn av at du eier en PC, at du er på internett. Eller i verste fall så har de tenkt å legge på en husstandsavgift som gjelder uansett om du har en eneste enhet i huset ditt. For det blir per husstand og ikke per fornuft. Altså, de brukte sosialisterne fornuft. Skulle jo tro det var de som satt med makten nå. For det der er jo et sånn sosialistisk forslag. Hva sier du om dette forslaget, Gustav? Heden skal fullt ut. Ja, det er det verste heldenskapet jeg har hørt på lenge. At du skal ha en medieavgift for å være på internett. Jeg kan ikke ha det sånn. Ellers så skjer det jo hyggelige ting også. Vet du, vi har jo en terrororganisasjon i Norge. Den heter Norges Bank. Og de har nå da, de siste omgangene også har de innstilt terrorvirksomheten sin. Vet du, de satt jo ned, altså vi hadde jo en anstendige boligpris, så satt de ned, akkurat det skulle være vits jo en slags konkurranse med Sverige om å ha lågest mulig boligpris. Altså de må jo forstå at det ødelegger hele kronekursen. Men nå har de endelig tatt til ved å holde kroneprisen på et renten på et uendret nivå, beklager, jeg blir litt hissig når jeg snakker om dette her. For, altså, de har faktisk klart å gjøre det 30% dyrere å bo her enn for få år siden. Det er bare Norges Bank og politikerne sin feil. Altså, hadde de hatt kronekurs, nei, enda en gang sier jeg feil, rente oppe der på 8%, sånn hører til, så hadde Norges krone vært verden formue. Og nå er det nesten ikke verdt noe. Men det har jo blitt litt bedre da. Jeg synes jo at det er litt gale å takke muslimer for det, men det er vel egentlig de som har hovedæren. Faktisk muslimer som har hovedæren, for de satt ikke, eller de ble enige om en avtale med olje. Og den gjorde jo litt bra for oljeprisen da. Helt sprøtt å sitte her og håpe på høyest mulig oljepris da, men så lenge at lågere oljepris ikke viser igjen på bensinpumpen er aldri noe sted i hele verden, så la råoljeprisen gå til himmel, så jeg vil ha en råoljepris på $500 fadet. Ja, for det er på sikt verker sikkert ikke bensins utsalgsprisene det heller. Dere har sikkert lagt merke til at uansett hva råoljeprisen er, så stiger bare bensinprisen i Norge hele veien, og det er Venstre sin hovedfeil, akkurat det. Så aldri finn på å stemme Venstre. De vil bare gjøre det vanskeligere og dyrere og kjipere for dere alle sammen. Akkurat sånn som Miljøpartiet De Grønne. Hvem du skal stemme på, det er ikke så lett. Det er ikke så mange igjen. Vi har jo ikke prøvd Piratpartiet. Jeg har god tro på de. Selv om det ser jo på Twitter-kontoen, som de for øvrig har overtatt fra meg. Det var min Twitter-konto. Det var jo Gabriel i sin tid som ville starte Piratpartiet, og jeg startet Twitter-kontoen foran, så når jeg ikke lyktes å starte Piratpartiet den gangen, så tok jeg og overlot hele Twitter-kontoen til Piratpartiet nå i dag, for den er jo den beste. Så jo da, jeg har fulgt med Piratpartiet og synes det verker som de har litt sånn indre stridigheter. Ikke så kjekt alltid det, men hva parti er det som ikke har indre stridigheter?
det lille folkepartiet kanskje, ser jo hvordan det gikk med de. pensjonistpartiet, Arnst. Arnst er ikke den kranglete typen, så kanskje de ikke har indre stridigheter. Det er et veldig lite parti da, men jeg kunne godt tenkt meg Arnst som statsminister. Da hadde det også blitt, ja, det hadde blitt skikk på innvandringen blant annet. Han kan det der, Arnst er en god mann, så kan han radio. Bare hør på Skansat, så snakk om radio. Jeg driver også å teste radio. Jeg driver å teste streaming. Jeg tenkte jeg skulle begynne en liten nærradio herifra. Nærradio på internett, det høres jo. En nettradio! Det er for tidlig på morgenen, dette, sorry. Sikkert sagt mange feil jeg ikke har oppdagt også. Jeg pleier jo å gjøre det, jeg pleier jo bare å vrøle. Men. Ja, det var det, ja. Jeg holder på å testsende, eller teststreame, for å se om testen. Altså, hvis den går nå i hele uka, så skal jeg starte. Så jeg har vel egentlig god tro på at jeg kan gå med det nye fibernettet her. Det er på Ustream, og jeg har på Facebook-profilen min, ja, jeg tror jeg skrev adressen. Hvis ikke, så skal jeg gjøre det nå i dag, sånn at dere kan jo ta oss og se om dere får det inn der dere er også. Han har alltid gjort med streamen, altså gjerne komme med noen kommentarer i kommentarfeltet, enten det blir på Facebook eller kommentarfeltet på YouTube. Jeg leser ikke kommentarfeltene på YouTube hver eneste dag, jeg må bare tilstå det. Det er så mye å gjøre, men jeg ser den i hvert fall gjennom de sånn mer eller mindre en gang i uka da. Så ja, jo, jeg regner med at i løpet av relativt kort tid så setter jeg opp en liten studiomikser og setter opp en sånn tradisjonelt, godt gammeldags analogt studio med, ja, vanlig mikser med skivepotensometer på, sånn at du kan gjøre det på den gode gamle måten og går i gang og sender litt radio. Vi får se. Var det da noe mer? Nei, det var vel ikke det. Jeg vet i hvert fall at det er voldsomt for oss som har sett julestemningene herifra mer i dag, for de havner jo på slutten av en så utrolig lange kaffeblokk. Så, ifølge visningsstatistikken, så er det bare to stykker som har sett slutten på den kaffeblokken. Så, jeg vil bare helt til slutt vise julestemninger her fra byen. Som i år er sånn finanskrise preget. Ha en riktig, riktig god fredag. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slomser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve precis som de vil. Danse og drikke, skål og hyke. Korvald kan sitte med surmelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemneren skal henges. Og fjose skal sprenges i luft med krydd. Byer og bygder svømmer i trygder. Avler du barn får du nesten pokal. Soffer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger. Begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør.
skal få litt humør. Dagen skal komme, da det skal flomme. Honning og manna og eggelikør. Når våren tur ned i sentrum for å sjekke julestemningen og se hvordan juledekorasjonene ser ut. Tidligere om årene har det vært i mestelaget med juledekorasjoner i en by som har problemer med å betale rentabassikker. Men nå, i år, så synes jeg det var voldsomt lite. Dette juletreet her, det er sikkert ikke kommunalt engang, det er sikkert bar som har satt det opp. Hvis noen synes at det der verne som står i London, det norske juletreet, ser ut som en gurk, så ser man dette her ut som en ekstra dårlig, råtten agurk, for den er jo rød. Agurker og juletreer skal ikke være røde. Vi gikk ned på plassen, der var det en brandbil, eller ikke helt hva som skjedde. Jeg tror ikke det var store greiene. De lager så mye mat, så hadde jeg gjerne tatt fyr i en smultgryd eller noe sånt. Det var i hvert fall ingenting å se. Og på plassen var det relativt lite julelys i forhold til tidligere. Jeg hadde satt opp denne relativt fine lyssleden her da. Men en, ikke sånn 10 eller 20 av de, nei en. Men som sagt altså, Merida er jo en veldig fattig by. Så det er jo lurt å bruke pengene på de fattige i stedet for på juledekorasjoner. Så det blir litt mindre for hvert år som går. I fjor var det noe riktig mye mer enn dette da, men for to år siden da var det jo helt sinnssykt. Da synes jeg det var alt for galt å ha så mye lys og så mye dekorasjoner. Her på plassen har de til og med en gang i tiden vært skjøytis om vinteren. Produsert av en svært kjøleaggregat. Så isen den tinte jo på 5 minutter når de slo av det da. Det også kostet for mye for byen, synes jeg. Belysningen på Ayodamentoen er jo til stede, men ikke samme grad så tidligere. Det har vært mye mer lys der og tidligere. Puerta de Villa, der så det i hvert fall fint nok ut. Selv om det også er mye mindre dekorert enn tidligere. Men er jo ikke jeg så veldig glad i disse juledekorasjonene, det er en helt annen ting. Nei, jeg vil bare ønske dere alle sammen en riktig god jul hvis vi ikke snakkes før jul. Ha det riktig godt. If you don't have any art, you're pretty much lost.